Nå har ikke jeg vet, jeg vil gjøre det. Skål med meg. Jeg fikk skål som jeg ville. Skål for at det går an å være sammen. Skål for det! Nå er han aldri bygget, ja. Jeg har hørt det. Jeg heter jo maten her, så jeg skåler ikke den. Fin her. Salsa! Oi! Man skal spytte to ganger. Jeg har for jord. Det er sånn. Jeg sa jeg for jord, takk en fag. Jeg har ikke kjøpt.